Som i går, hva gjør du nå? Ingen reaksjon, ingenting å få. Jeg er så lei, bare gå din vei. Det vil nok aldri bli bare du og jeg. Kanskje jeg tok feil av deg. Hvor ble det av du og jeg? Hva tenkte jeg på? Gi meg et svar. Her og nå, hva skjedde med oss to? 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 Sender SMS, ikke noe svar. Kanskje bedre hvis jeg bare drar. Du så meg inn i øynene, du sa var klar. Det virket alltid litt sjenert og rar. Ja, jeg har ikke kommet så mye lenger enn det.